Populus eum, et Dominus venit ad salvandas gentes, et auditam faciet Dominus. Gloriam voce suae in laetitia cordis vestri. Sions folk, se Herren kommer for å frelse folkene, synger vi denne annen søndag i advent. Hvordan gjør han det egentlig, frelse folkene? Han gjør sin røsts herlighet hørt, leser vi videre, i deres hjertes glede. Herrens advent, Herrens komme i våre enkelte liv, begynner som en kribling i hjertet, som vi etter hvert oppdager og gjenkjenner som en glede. Det er det vi husker og erkjenner når vi nå tenner det annet adventslys. Signet advent. Nå tenner vi det andre lys, da kan vi bedre se. Vi venter på at Gud, vår far, vil gi sin sønn hit ned.